Så hade vi ikke kommet unna. Fire gitarer, masse følelser og en gammel låt av Leonard Cohen. Ja, du har sikkert hørt den før. Nå gjør vi som de andre gjør. Vi hadde nesten begynt å miste trua. Men hele gjengen fikk en trang til å synge en gammel Cohen-sang. Og platesalget stiger, halleluja, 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 halleluja. Her står jeg i en svett kvartett med ekskjæresten til Elin Tvedt. Og det ikke noe å bli sjalu av. Er det rart man blir litt sår når en snørunge på 18 år står og lirer av seg? Halleluja! Han tror at vi et backingband. Når han presser stemma, bør du gå og skru av. Publikum må tas med storm. Og hvem faen egentlig Askild Holm? Og hva drev han med før han sang? Halleluja, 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 halleluja. Ideen er ikke original, men det er en ganske grei moral. For drømmen vår var å bli intervjua. Her står vi med en sur gitar, like konstruert som Spice Girls var. Den klissete var